velkommen til en ny episode av Liberaleren podcast med meg, Klaus Jakobsen. Datoen i dag er 6. mars 2024. 6. mars 2024. Husk det i tilfellet nå rende seg innen du lytter på denne episoden. Sånn er det. Vips gjerne noen frivillige kroner til vips nummer 579172. Vips nummer 579172. Les også gjerne dine daglige nyheter på liberaleren.no. Du finner oss også på alle mulige sosiale plattformer og på en podpage-side. Så det er bare å søke oss opp. Sånn er det. I dag skulle jeg egentlig hatt en planlagt gjest, eller en slags co-host her, som håper kanskje at vi kan treffe litt ofte her nå og da i lag med meg her da, i podcastbua i Sandefjord, men det ble litt sjukdom i familien da, så at det er ingenting som er så gammelt nytt, så derfor tenkte jeg at jeg likevel kjører en podcast-episode til dere, kjære lytter, og det er ikke sånn at det mangler på ting som har skjedd uansett rundt omkring i verden. Men det blir kanskje en litt kortere episode i dag enn vanlig. Det gjenstår å se da. Og så får vi se om jeg får vedkommende tilbake hit igjen i neste uke. Time will tell. Sånn er det. Så, hvordan gikk Super Tuesday? Super Tuesday er, hva man skal si, over er vel ikke helt riktig, for det er vel litt telling rundt omkring da. Men av 15 stater så ble det jo sånn at Donald Trump vant ganske betydelig og slo Nikki Haley i 14 av 15, men Nikki Haley vant også da Vermont, så hun har altså vunnet to stater til nå. Så kan ikke akkurat si at det er på protestnivå. Men det gjenstår å se hva som skjer videre, og hvem som kjemper videre om hun gir seg nå, eller i det hele tatt. Jeg skjønner det sånn at hun har fått mer enn nok penger til å kunne, ja, skal vi si, holde det i gang da. Så får vi bare se hvordan det går fremover. Og Joe Biden vant jo selvfølgelig også overlegent hos demokraterne, selv om det har vært noen protester organisert mot han, RF, støttet til Israel og så videre. Så det blir altså Joe Biden mot Donald Trump igjen. Nei, det er ikke 2020, folkens. Det er 2024, og det er to hundgamle gubber mot hverandre det ender opp med. Så, what a holy shit show det her kommer til å bli. Vi får bare vente og se på kaos og sirkuset. En som snubler i trapper og ordene sine og ikke alltid vet hvor han er, eller hvem som er i livet eller ikke i livet, kontra en som er narsisistisk, løgnaktig skitsekk som ikke klarer å la være å lyge og, ja, behave shit. Så får vi se hvordan det går med alle de rettssaker som skjer og i hele tatt. Det er mye som kanskje enda, men sånn som det ligger nå, så er det Biden mot Trump, så får vi bare se da. FRP fremmer jo da mistillit mot Tonje Brenna. MDG og KrF gikk med på å skjerpe kritikken mot henne. Men det ble da altså bare FRP sine stemmer som, ja, fikk den støtta der da. Og det må jeg si, det, hva skal man si, kan kanskje ikke kalle det hverken overraskende eller skuffende, men realiteten er jo det at hun mye tidligere har blitt advart om konflikt, habilitetsinteresser enn det hun selv har sagt og informert om. Så hun har sannsynligvis også da feilinformert, eller løgge, på, som vi ville sagt på nordnorsk, løgge til Stortinget. Og det, ja, det er ikke noe spesiell verdi jeg setter pris på i hvert fall. Så får vi bare se hvordan det går i den saken der. Jeg tror nok hun blir berget som en sånn gullprinsesse som man skal ta vare på, så får vi se om de klarer det, eller ikke. Så i går så kokte det bare eksploderte i blodårene mine. Jeg bare så en overskrift i TV 2. Nå slipper partner å krangle om restskatten. Og i mitt bittelille stille sinn tenkte jeg, hva er det her for noe? Hva er det her for noe merkelig greier? Og du kan ta deg banna bein på at det var faen ta ikke jævla mye stillhet i blodårene eller i kroppen eller sinne eller noe som helst når jeg fikk lest hva det her handlet om. Altså. Det er altså skatteetaten som 5. mars da, eller via TV 2 da, blir skrevet om 5. mars om skatten fra i fjor, at rentefradraget på bolig, det blir bare automatisk splittet 50-50 mot, eller ja, med samboere, gifte, par og så videre. Som om gifte eller samboere ikke selv allerede for lengst har tatt den avgjørelsen. Og her har altså man klart å prøve å være noen sånne ekteskapsrådgivere i skatteetaten. Og jeg ble så rasende sint og irriterende at jeg bare gikk rett ut på Liberalen og skrev en sint, og jeg lover dere, den kommer til å være sint. Jeg kalte det bare for skatteskilsmisseetaten. Hvis du hører litt ut på kvelden i dag, så er den episoden. Nei, den artikkelen kanskje ute da, altså. Saken er jo den at i alle år så har det vært sånn at den som har hatt høyest inntekt, det der lånet bør stå registrert, sånn at du får mest fradrag, og da får du mest igjen for skattepengene og fradrag. Og selvfølgelig, det går til fordel for hele familien.
at det er på den med mest inntekt man får disse fradragene. Og så er det jo jeg som har betalt det 100% også da. Så er det jo ikke sånn at det er gærent at det er jeg som har de fradragene. Så det som skjer nå er automatisk at da må også motparten nå være enig at man skal faktisk flytte det. Så her har folk drevet med skatteplanlegging i lang tid, meg selv inkludert, og så skal man plutselig måtte korrigere i ettertid. Og banna bein, jeg vet det her, jeg lukter lusa så jævla på gangen at det her er egentlig bare en snikinnføring av litt ekstra skatt. En eller annen måte å få inn ekstra skatt på. Kan jeg garantere deg på at det ligger en sånn lursleip tankegang bak der, men... Med litt show, vi får nå bare se hvordan det går det greiene der, altså. Men og ja, selvfølgelig, det er ikke noe krise det, men her kommer folk til å krangle. Det har vært økonomisk vanskelige tider, økonomien er gått til helvete veldig mange, og så plutselig så har du et par hvor den ene er vant til å kanskje få igjen et par tusen på skatten, og den andre har vært vant til å få en baksmell på et par tusen, fordi man har lagt inn rentene, sånn som, eller fradragene som man har gjort på det viset, og så skal plutselig den ene få 30.000 igjen på skatten, og den andre får mange titals tusen i baksmell. Og så skal man prøve å forklare det i en opphetet debatt eller intern situasjon i familien som kanskje ikke er så bra. Ergo, skatteskilsmisse-sitaten. Dette provoserer meg sterkt, og jeg kjenner at jeg må kanskje komme litt sterkt tilbake til det. Jeg vet ikke, jeg bare blir så... I don't know. Er det sex som selger? Ikke vet jeg da. Men det er jo da en fersk ny TV2-måling hvor FRP går mest frem. Vi kan ta tallene da. Høyre lander på 26,9, minus 0,6%. Arbeiderpartiet 19,5%, minus 2,5%. FRP 13,8%, pluss 2,3%, altså. Og det er jo da med saken med Simen Velle jeg tenkte på der da, men ja, det er ikke godt å vite hva som egentlig slår inn her. SV 9,1%, pluss 0,4%. Senterpartiet 6,2%, minus 0,4%. Venstre 5,8%, minus 0,3%. Rødt 5,6%, minus 0,2%. MDG 3,3%, pluss 0,2%, KrF 3%, minus 1,1%, INP, Industri- og Næringspartiet, altså der, 3,9%, pluss 0,2%, andre 3,9%, pluss 2,1%, og andre der er da DNI, altså Valsersø sitt nye parti som har brett ut fra INP, har 1,5%, så det står for ganske stor del av den andre veksten der da. Pensionistpartiet fikk 0,8%, Norgesdemokraten 0,6%, Sentrum 0,6%, Liberalistene 0,4% og konservativt 0,2%, og det her er da en spørreundersøkelse gjennomført i samarbeid med Kantar, hvor 999 mennesker har vært spurt. Jeg mener å ha lest, og jeg gjentar det, og jeg gjentar det før, at jeg mener at det tallet bør helst ligge sånn som Norge på mellom 1100 og 1200 mennesker, for det skal være ganske så nøyaktig for å si det sånn da, men den ene er ganske, ganske innenfor likevel da, si 95%, jeg vet ikke helt hvordan, jeg husker ikke slingingsmålene der da, så lytt med noe show da. Lytter Anders sendte meg for en par dager siden at Bitcoin på sitt dyreste ny rekord, og da måtte jeg også sjekke dagens pris. Dagens pris, altså det vil si dagen i dag, er 6. mars 2024. Så var altså en Bitcoin verdt 707.506,44 kroner. 707.506,44 kroner. Så det er altså ny rekord der, folk. Så hvis du har noen gamle harddisker, og du vet at du hadde en bitcoin en gang i tiden, så er det vel kanskje på tide å begynne å lete frem og greve frem. Jeg har jo en kompis som hadde to bitcoins, men som aldri har funnet harddiskene, så wow, det er jo bare fryktelig, fryktelig å høre. En artikkel fra NRK Trøndelag finner at ultraprosessert mat kan knyttes opp mot over 30 alvorlige helsetilstander. En ny paraplystudie har analysert 14 store artikler og funnet at et høyt inntak av ultrabearbeidet mat øker risikoen for å dø av hjerte- og karsykdom med 50%. Studien, som inkluderer nesten 10 millioner mennesker, fant at slik mat var assosiert med økt risiko for 32 alvorlige helsetilstander. Ultrabearbeidet mat inneholder ofte mye sukker, fett og salt, men lite vitaminer og fiber, og kan utgjøre opp til 58% av det totale daglige energiinntaket i visse land. Andre helseproblemer som kan oppstå ved høyt inntak av slik mat kan være søvnmangel, fedme, kreft, astma, angst og vanlige sykelselidelser. Det her, folkens, er et meget alvorlig problem som, jeg kan nesten ikke si at det er underkommunisert en gang, fordi at det står så himla mye om det. Og for meg som selv har en tarmsykdom som heter Crohn's,
så nekter jeg jo selvfølgelig å tro at all den her ultraprosessede maten som vi spiser er bra for meg da. Utfordringen er jo at det her er jo den maten som er billig, og vi står jo nå i en dyrtid som er helt totalt komplett insane. Det gjør at jeg veldig ofte må spise mat jeg ikke bør spise, ja, fordi at det er for dyrt, og selvfølgelig er ikke det noe å gjøre med som det rent annet enn å prøve å la markedet for å hjelpe frem da, men det er ingen tvil om at de her ultraprosesserte matvariantene har fått lov å sluppe igjennom før man har klart å forstå hvor farlig og skummelt det kan være. Men folkens, overstyrens organer vil nå helt sikkert ut og vete lover og regler og garantert forbud. Vi kan ikke løse det her med forbud. Det er ikke ulovlig å behandle kroppen sin selv dårlig. Er det jo det ulovlig når det gjelder narkotika, men ikke med sukker, ikke med drit, ikke med lort, ikke med alkohol. Men vi kan ikke løse utfordringen med forbud selvfølgelig. Vi må legge til rette for å skape god næring på en rimeligst mulig måte. Og der kan staten være med og bidra. Vi har for eksempel fjerne moms på sunn, uprosessert mat og så videre. Det hadde vært en vei å gå da. Mer mat og mer forbud. En ny EU-lov kan føre til store endringer i hvordan vi lever og spiser på McDonald's, for eksempel. EU har blitt enige om et nytt regelverk som kan forby engangsemballasje i restauranter for gjester som spiser på stedet. Forslaget tar sikte på å redusere plast- og papirforbruket, som utgjør en stor del av avfallsmengden i Europa. Målet med regelverket er å fremme bedre emballasjedesign, øke gjenbruk og kutte ned på emballasjeavfall. Endringene vil også påvirke forpakningene av frukt, grønnsaker og dagligvarer, som, ja, samt forby visse engangsprodukter fra 2030. Det er great big 2030. Alt har et mål av 2030, og så ligger vi så langt bak på alt at det blir nesten litt komisk da. En, denne utviklingen forstår jeg, og i det hele tatt, jeg forstår at vi har et overforbruk, at vi brenner opp jordkloden i alle ender, og vi brenner opp trær og alt som er, altså brenner opp, da mener jeg sånn bokstavlig, ikke bokstavlig, men litt sånn litterært, eller sånn overført betydning da, at vi sløser, og vi brenner jo over så vidt opp. For all del. Men vi må ha god nok alternativ. Vi må jobbe hardt og godt på å finne alternativene. Altså når jeg for eksempel er på McDonald's, hvis jeg har kjøpt meg en Zero Cola, det sugerøret går jo i oppløsning i kjeften på meg, og det smaker jo papp i kjeften av drikken, av maten til slutt. Det er jo ikke et produkt da, som har blitt lansert som har funket godt nok. Og det er det som går igjen. Som når Tine hadde de her små mikro-træskjeene sine, som også var helt forferdelige å spise med, og så var så små at du var nesten skulle tro at du var i dukke hvis du spiste mat da. Det må funke. Det må være godt nok det som kommer, så at ikke folk, ja, føler seg opprørt eller whatever. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, men i hvert fall, det er bra at vi begynner å ta vare på jordkloden. Det er bra det for all muligvis, men det som skal erstatte må funke godt nok. Så enkelt er det bare. En ting som ikke funker godt nok, gå på kino søndag. Kinoforslag nedstemt i Stortinget. Opposisjonen er skuffet. Forslaget om å fjerne forbudet mot visning av kinofilmer før klokken 13 på søndager ble stemt ned i Stortinget tirsdag. Det finnes en rekke dusteforbud som bør fjernes i Norge. Høyt på denne listen er forbudet mot at barna skal kunne se på kino søndag formiddag, sier stortingsrepresentant Sille Hjemdal, FRP. Hun måtte skuffet innse at forslaget om å fjerne forbudet falt i Stortinget tirsdag. Hjemdal er medlem av familie- og kulturkomiteen, og hun var en av flere som stemte for forslaget. Høyre, Fremskrittspartiet, Venstre og Miljøpartiet De Grønne stemte for, og resten av Stortinget stemte mot. Stortingsrepresentant Turid Kristensen fra Høyre fremmet forslaget. Hun er ikke imponert etter at venstresiden stemte ned forslaget. Altså, til og med kirka har vært ute og sagt at det her var ikke, det er ikke noe poeng å ha det her. At ungene skal kunne gå på kino klokka 12 for eksempel på en søndag, er ikke noe stort problem for kirka. Er det antall være at valget står vel ikke akkurat mellom kirke eller kino? Altså, det er så komisk mye av denne idiotiske overformynderiet vi har her i landet med små drittting, som jeg også skriver om i Skatteskilsmissesetaten, som dere får lese på Liberalen sin dag, i en sinnet variant av en nordnorsk, og sikkert skrevet bare både heftig og sint og ubegeistret og begeistret på en måte som kanskje flere kan reagere på. Jeg skiter i det, for jeg ble så forbannet. Hvor mye skal man gå inn og bestemme og styre i folks liv? Det skjønner jeg ikke da. USA sin forsvarsminister Lloyd Austin var og uttalte seg her for noen dager siden at hvis ikke vi våkner opp nå, at dersom Ukraina taper mot Russland,
så må NATO kjempe mot Russland, er det han forutser. Da er det neste steg, ergo også amerikanerne må involvere seg heavy inn i, altså folk på on the ground. Det her er ganske skremmende ord og bilder å få, men det er også dessverre, tror jeg, ganske riktig. Og jeg føler at det er en god del apologeter rundt omkring som ikke forstår hvor alvorlig det er Vladimir Putin driver med, at det her blir neste steg. Så kan man stå og skylde på hvem har skylda først, hvem har gjort hva først, og så videre. Men realiteten er at Vladimir Putin har ingenting å gjøre i et fritt og uavhengig land som Ukraina. Han har ingenting der å gjøre. Uansett hva NATO måtte ha gjort et annet sted, så har han ikke noe der å gjøre. Og det her er neste steg i krisesituasjonen, hvis det skulle bli som frykta da, at Ukraina skulle tape da. Så, wow, det her er skummelt. Og ta det innover dere. Og apropos, nå skal jeg gå inn for landing, så sagt, jeg så jo for meg en dobling av lengden i dag, i og med at jeg skulle sitte her med en, det jeg håper kan bli en fast gjest som kommer og går, eller co-host, eller hva jeg skal kalle det, det får vi komme tilbake til da. Men det var helt greit, jeg har et Teams-møte her, og uansett, så det gjør litt kortere da. Men jeg hørte podcasten av Christian Bork med egne øyne om Treholt-saken. Den anbefaler dere å gå og lytte på. Christian Bork, altså, med egne øyne om Treholt-saken. Fordi, altså, han er jo veldig farget av hans syn på saken for all del, og kanskje litt kvalmt farget er kanskje lov å si på sett og vis. Men samtidig så har han noen beskrivelser der som er ganske interessant. Han beskriver, ja, Einar Førde sannsynlig som en mye større spion enn det Treholt var. Hvorfor slapp Førde unna, og kanskje det forklarer hvorfor han plutselig ikke var på toppen av ledelsen i Arbeiderpartiet lenger. Og han beskriver kanskje Treholt som delvis uskyldig, kanskje jeg overtolker det litt, men han får en fryktelig beskrivelse av Jan Otto Johansen som som ikke noe bra fyr, for å si sånn da. Men lytt på den, og selv om den er farget, så gir den noen interessante perspektiver der. Så sjekk ut Christian Bork med egne øyne om Treholt-saken, folkens. Yes, da skal jeg gå inn for landing, det var altså en kort sak her. Men da vet vi det, det er Biden mot Trump som gjelder fremover nå. Så det visste vi jo på forhånd på alle mulige vis da. Men fortsatt så er det noen som påstår at det kan skje noe i forhold til Trump når det gjelder rettssaker og så videre. Og hvis det blir sånn at han blir nektet så mange stater at han ikke klarer å stille for å få et flertall, så må det kanskje tenkes om igjen, ikke vet jeg da. Men jeg tror det er litt sannsynlig, mitt forslag. Men vi får nå se hvordan det går eller ikke går da. Så det blir noe shitshow uten like. Uansett, 5. november står valget mellom Joe Biden og Donald Trump. Og så får vi se om Bobby Jr. Kennedy, om han, ja, hva skjer videre? Skal han stille likevel, og skal han stjele noe? Hvem stjeler han fra, Trump eller Biden? Og hva gir det et utslag? Hvis han går videre og presser seg videre, det gjør han nok som en tredje kandidat, så stjeler jo noe fra noen av dem da. Men det gjenstår jo å se da. Vi får følge med. Vips gjerne noen frivillige kroner til Vips nummer 579172, Liberalernes redaksjon. Nå oss på Vips nummer 579172. Send oss mail, finn kontakt med oss, Facebook, Twitter, Instagram, you name it. Ja, det var blitt oppe til og med på TikTok. Jeg er ikke inne ofte der, men jeg er nå der på et eller annet vis. Men vi har navnet mitt, tror jeg, hvis jeg ikke husker helt feil. Så vi får se. Men i hvert fall, nå oss. Ta vare på dere selv, nyt nå at vårdagene nærmer seg, det skjer bedre ting rundt oss nå, det blir sol, det blir varm og det hele tatt, og kanskje våkner vi mer til liv alle sammen enn å være av oss. Jeg håper det i hvert fall det, for dette har vært en tøff vinter, så det gjenstår å se hvordan våren blir, men jeg tror den blir bra. Det er viktig å tenke optimistisk. Husk at positiv tankegang gir mulighet for positivt utfall, og negativ tankegang stort sett garanterer negativt utfall. Så enkelt er det bare. Ta vare på dere selv, og så høres vi igjen. Hei da!